Hallo, velkommen til min kanal. Nei, meg og Lukas sin kanal. Vi skal ha questions med telefonen. Ja, sånn er det, ja. Og sikkert for den forrige kommentaren, så ikke dere kom, men da kan dere sikkert... Fuck deg. Ok, vi starter. La meg se. Ah, her er den. Kan dere fly? Ja, jeg kan det. Jeg kan vise dere det. Gå. Ser dere, jeg flyr nå. Jeg svever. Jeg flyr. Jeg kan bare fly sånn, jeg. Tulla, vi kan ikke fly. Eller han kan ikke. Du kan ikke du heller. Jo. Jeg flyr nå, se. Da flyr jeg. Men jeg kan ikke fly lenge. Sant? Lukas, are you serious? Ok, neste kommentar. Hvor mange ord er Steven og... Hvor mye ord er Steven og Lukas, og hvilken trinn går dere i? Fjerde, det er femte, for det er sommerferie, så snart femte. Og hvis jeg tror ikke liten... Han er egentlig fra... Han tuller, han går i andre. Nei, jeg går i femte. Han begynner i andre nå, han begynner i andre. Nei, jeg begynner ikke med de største guttene på skolen. Den hele Kleppeskolen. Hele Kleppeskolen, ja. Og jeg går i femte. Og han er den andre minste i klassen. Ja. Den minste er Markus. Den siste. Ok, gjør dere noe tullete eller rampete på skolen? Ikke snakk om skolen, jeg får vondt i hodet. Ja, han gjør det. Ok, neste kommentar. Steven! Spiller dere bare 18-årsspill? Nei, ikke jeg, Luka. Av og til på det. Jeg liker å spille det da. En slags 16-årsspill, det liker jeg å spille. Men han er 12. Han fylte året. Tre dager kanskje. Shut the fuck. Ok, Steven. Ok. Går dere på noen sport? Ja, begge oss går på fotball. Klepp. Hvis du tror at vi bor i Klepe, så slik, ja. Lukas, Klepe er gode baser, du vet. Ja, men ikke på vår alder. Vi spilte mot dem, og de måtte ha en tarje. Ja, bare for det betyr at dere vant en gang. Vi tror ikke at dere er bedre enn det, bare for dere vant en gang. Ja, ja. Vi spilte mot mange ganger. Lukas. Kjem deg! Ok. Kan en av dere get right av dere selv? Nei. Men nå kan vi ikke et rett av oss selv, men nå kan det av. Ok, jeg kan prøve. Hei, Steven, hæ? Jeg vil høre noe. Ja? Du er en piece of shit. Get rett! Åh, du get rett meg. Bra jobba. Hva skal du ha? Good. Klapp. Sånn! Ok. Har dere hoverboard? Nei, men kan dere gi oss en? Da er det gode. To! Da er det gode venner. Eller jeg kjenner ikke da. Du vet ikke hvor vi blir. Austringenheim! I Norge. Ja, for dere ser at vi snakker norsk. Norwegian. Ok, samme det. Har dere en drone? Det har vi svart på før! Ja, jeg vet det. Ok. Har dere et stort helikopter? Aldri, nei. Jo, det har vi. Jo, nesten. Nesten. Ah, nei. Lukas, jeg skal vise deg. Se her. Det er ikke stor, men det er jo flink. Jeg kan gå inn i det. Du kan ikke gå inn, det er ikke engang en dør. Jo, faen. Det er det ikke. Drikk melk og vann. Nei! Ok! Å nei, det gjør han. Lukas,
Vil du få meg til å subscribe eller ikke? Kom igjen, subscribe oss dere. Vi har bare 15, og vi får nesten ingen. Kom igjen da. Vi skal lykkes. Vi drikker melk og vann. Ok, jeg har melk og vann. Det ser ut som bare melk, men tro meg dere. Jeg mener det. Jeg har pitt av vann. Jeg tok på vann. Jeg har pisa. Jeg har pisa. Ja, han gav det sånn en pisa for fader, dere. Ok. Dags har ikke drikket opp hele. Good. Just kidding, it's not. Oh my god. What's happening? Where am I? Hvem er du? Hvorfor ser du ut som en... Nei, du kan ikke være lillebrønn. Du er alt for mye til å være lillebrønn min. Jeg er det! Mine. Du er ikke det. Åh, hvor er æsj, tofu? Tofis. Og hva er en tofis? Hvordan er det at det heter tofis? Jeg sa bare det. Steven, please. Jeg vet det. Og hva er det? Skit! Og hva er det? Skit! Og hva er skit? Tygge. Og hva er tygge? Skit! Er det skit? Hva er skit? Det er det som kommer ut fra ræva. Og hva er en ræv? Det er denne. Og hva er de to rumpeballene? Og hva er baller? Jeg greier ikke. Ok, vi er av tullet kanskje hvis det kommer til noe. Jeg holdt på å legge med det. Og hvis det hadde den, så hadde det vært skikkelig irriterende. Ok. Ok, neste kommentar var at telefonen, her er han, you baby, og den som tok det, den som hadde det der, han skal ikke drikke på, nei, jeg bare kjøsken, jeg tuller bare. Ok. Har dere et kjeledyr? Ja, se på videoen vår. Ja, hunden vår er på YouTube, og ja, vår hund. Og ja, vi har ikke bare den, vi har sendt. En annen hund, og den er ikke vanlig. Den er ikke vanlig i det hele tatt. Se her, her er vores andre hund. Da-da! Kjøp han sine øyne. Han lever enda. Se. Shut up! Shut up! Jeg vil bare ligge! Pixel, you motherfucker! Don't see Pixel! Echo! No! John, har du fått nok? Ja, Karl! Jeg trodde du sa du skulle slutte! Slutt! Vil du si det en gang til? Ok, det var alle kommentarene vi hadde. Vi skal sikkert lage en ny en. Bye bye. Husk å drop like and subscribe. Ja, bye bye. Peace out.